deilig å se resultatet bak deg der. Ja. Å vinne på overtid det jo nesten ikke noe som bedre enn det. Men, ja, nå var det mange som hadde hjertet i halsen. Ja, men det litt sånn, da har vi litt flyt, og så vinner vi sånne kamper, og det strålende, det jo ikke helt ufortjent. Andre gangen vi klart best, men vi roter veldig første halvtimen. Vi står jo litt med hendene på ryggen og ikke i forkant, og da taper vi ball nummer to ofte, og det gjør vi egentlig nesten, i hvert fall i første 30. Men, ok, da vant vi en sånn match også. Ja, det skulle jo vært for jævlig med årsiden som start på Ja, det var jo fint over denne veggen i hvert fall. Det klart de fire A-lagspillere vi har med seg. Ja da. Ja da, men vi møter et godt lag, absolutt. Så det er ikke noe å lure på det. Gratis! Thank you, like måte. Arbias Vitugi, 31, Snorre Kortgård, 32, Adnan Muradi, nummer 33, Faisal Muhammad, 35, Erik Kordasa. Hjemlager stiller med følgende lag. Nummer 1, Sten Rikard Kolbrek. Nummer 2, Alexander Falla. Nummer 3, Martin Andersson. Utstyrsleverandør Nike og Sandberg Sport. Leverandør av vafler Storgata 9, Landhandleri og Delikatesse. Dagens skinke og pulsesponsor Rema 1000.
faen. Jeg kan ikke dømme der, dette. Du kan markere. Du er med, du også. Han ser såpass lærlig, og jeg gir ikke å stå inn. Hva tror du er i øynene? Ser du det samme gang? Vi ser det i øynene, vi ser det i øynene. Vet du hvordan det er å gå opp her, Kasper? Han har forenklet alle. Det er jævla bare gode kastetommer her. Men da får du si til han i pausen. Får ikke gjort opp på det nå, allikevel. For sent det. Stop!
Han er alene. Storgata 9, Langehandleri og Delta Tesse. Skinke og pølsesponsor, Rema Tesse. Og da gikk hjemlager opp i 2-1. Nei, har du hørt sånn tull? Nå ser vi den for... Hæ? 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 Hæ
Han blåser litt igjen på oss.